kontantregningen som, og jeg beklager, altså jeg tror det er mange som sovner av det vi skal, sånn i utgangspunktet av det vi skal, et vedlikeholds etterslep, men det er morsommere enn som så. Bare heng med. Vi skal snakke med to kommuner som har gjort dette på, løst det på forskjellig vis. Først i dag, Kenny Retore, du er ordfører fra Høyre i Sandnes. Dere er blant de 76 største kommunene i Norge, og din kommune er den med lavest vann- og avløpsgebyr. Hvordan har du fått til det? Ja, vi, for å si det sånn, vi er jo 85 000 snart i Sandnes, og da vi er Norges 11. største kommune, og vi er jo en del av Norges 3. største, og jeg vil også si mest attraktive byregion. Vi har satset mye på vann og avløp i Sandnes kommune. Jeg vil peke på to ting. Det er det kommunale VA-driften, som vi har holdt effektiv. Vi har drevet med kontinuerlig oppgradering av våre anlegg. Vi har vedlikeholdt anleggene våre, og unngått det som Meyer og her snakker om, det store etterslepet. Så vi ser ikke at vi har store etterslep. I tillegg så har vi en veldig innovativ og fremoverlent organisasjon som er opptatt av, som er politikere, til å holde avgiftene nede. Og da har vi tatt i bruk de innovative løsningene som vi kan, blant annet på overvåking av anleggene våre, og det med kameraovervåking blant annet. Men så er det sånn, så er vi jo også da en del av et interkommunalt selskap som heter Ivar, der det var 12 eierkommuner. Da har vi klart å få stordriftsfordelene ut til disse kommunene, som har gjort at vi har klart over tid å holde lavere kommunale avgifter enn sammenlignbare regioner i resten av landet. Ja, så dere har bare kalt det interkommunale samarbeidet for Ivar, det er jo søtt nok. Og du sa, at, det er ikke sikkert alle er inne i jargongen her, VA, det regner jeg med, står for vann og avløp. Stemmer. Ok, du, hvor mye betaler hver innbygger i Sandnes da i vann- og avløpsavgift hos deg? I en gjennomsnittlig bolig som da regnes til 120 kvadratmeter, så betaler vi i 2024 8639, og i tillegg så har vi ingen eiendomsskatt i Sandnes, og det synes jeg er verdt å nevne. Og dette gjelder alle kommunene i Ivar? Det gjelder kun Sandnes. Det ble vel nevnt her i innslaget før her nå at i Stavanger betaler 8500. Nå er det de kommunene selv som setter de kommunale avgiftene, så jeg har ikke oversikten over hva de andre eierkommunene betaler. Men det jeg vet at 6 av våre 12 eierkommuner er blant landets laveste når det gjelder kommunale avgifter. Da tar vi med oss at stikkordet fra deg er samarbeid. Vi løper videre til Håkon Lofshus Tolsby. Du er